Målet med denne videoen er å lære litt mer hverdagsspråk, at man kommer seg vekk fra argumenterende skriving og klagebrev, men samtidig lærer en del verb i fortidsform, at vi ser på noen adjektiv og setningsstruktur, og samtidig så får vi et vokabulær som er mer relevant enn argumenterende skriving, altså hverdagsvokabulær, altså hverdagshistorier. Så da jeg jobbet for en privat online-skole, så var det det mange ønsket, at jeg har bare lyst til å bli flinkere til å prate i pausene mine. Altså de ønsket rett og slett å øve på pauseprat, og det er det vi skal gjøre nå. Vi skal bruke en situasjon fra hverdagen vår, og jeg skal gjøre så godt jeg kan og gi dere autentisk, altså ekte språk som du kan bruke. Legg merke til noen av frasene og ta dem til deg og begynn å bruke dem. Jeg kommer nok til å fortelle om en dag på stranden. Jeg forteller det i preteritumsform, altså fortid om den ene episoden om den gangen, for å gi dere en del verb. For det er mange uregelmessige verb, og mange, selv om de har kommet på et høyt nivå, sliter fremdeles med å bøye dem riktig. Så her skal jeg holde deg i hånda og dra deg med meg og få disse verbene da inn, og at det blir en naturlig del av vokabulæret ditt, og at du kan bøye dem riktig. Så jeg kommer til å lese denne historien, så kommer vi til å se på det med mål om å både lære grammatikk og vokabulær. En dag på stranden. I går var jeg på stranden med familien min. Jeg møtte også mine venner der. Det var pent vær og solen strålte. Det var heller ikke så mye vind. På stranden satt vi oss ved vannkanten. Vi hadde med oss pledd og sitteunderlag. Mange mennesker badet, og noen vasset. Personlig syntes jeg at det var altfor kaldt i vannet. Derfor badet jeg ikke. Jeg valgte heller å tilbringe tid med barna. Vi spilte fotball sammen og hadde det veldig gøy. Vi hadde også med oss en badeball, men en fugl stakk et hull i den med nebbet. Min yngste sønn klarte som vanlig å skade seg. Han fikk et lite, men dypt sår på beinet. Han blødde litt. Jeg tror han hadde vondt, men han lot som ingenting. Han er i en alder hvor det er viktig å virke tøff foran storebror og fettere. Vi hadde også med oss engangsgrill. Familien min og jeg elsker grillmat. Da vi skulle tenne på grillen, oppdaget vi at vi ikke hadde med oss lighter eller fyrstikker. Heldigvis fikk vi låne en lighter. Jeg hadde også glemt grilltangen, så vi ble nødt til å bruke en vanlig gaffel da vi snudde kjøttstykkene. Det var ikke helt optimalt med en vanlig gaffel, men det gikk bra. Etter at vi hadde spist, lå vi på pleddet vårt og slappet bare av. Det trengte vi etter en lang og krevende uke med mange hverdagsplikter. Vi tilbrakte nesten hele dagen på stranden. Det var en fin mulighet for oss å være utendørs sammen som familie. Dessverre er hverdagen ganske hektisk hos oss. Derfor er det viktig å bruke kvalitetstid sammen når vi får muligheten. Alt i alt hadde vi en flott, avslappende og rolig dag. Vi ladet opp batteriene våre til enda en hektisk uke med mange møter og avtaler. La oss nå analysere dette her. Det jeg har skrevet med fet skrift er da verb i preteritum, og de som har en strek under seg, de er da uregelmessige, så nå vet du hvordan jeg har tenkt. Jeg begynner med tid, og så går jeg på verb V2. Så i går var jeg på stranden med familien min.
For mange av dere vil det være naturlig å si i går jeg var, men husk verbet plass nummer to. Så i går var av å være, var jeg på stranden med familien min. Jeg møtte også mine venner der. Verbet å møte, men i går møtte, har møtt. Preteritum, så jeg møtte mine venner der. Det var pent vær, og solen strålte. Fordi det er et vær, intet kjønn, været, da er det pent vær. Og solen stråle, men strålte. Det var heller ikke så mye vind, en annen måte å si at det ikke blåste. På stranda, så det er alltid på stranda, satt vi oss ved vannkanten. Så verbet å sitte, men i går satt. Så vi satt oss ved vannkanten. Det er akkurat der hvor det er altså land og vann. Ved, by, altså preposisjonen ved vannkanten. Så like ved vannet. Vi hadde med oss pledd og sitteunderlag. Å ha, men vi hadde. Hva er det vi hadde med oss? Det var pledd, noe vi kan ha under. Og så har vi ordet sitteunderlag. Det er det vi tar med oss på stranden for å sitte på den. Det er litt mykere og litt tykkere enn et pledd. Mange mennesker badet, og noen vasset. Vasset er når du ikke hopper ut i vannet, når målet er å ikke svømme, men du bare går litt. Så når du går rolig og forsiktig inn i vannet, da vasser du. Og vi kan vasse til kne, eller vi kan vasse til livet. Så nå har du lært et relevant ord om, som har med strandliv å gjøre. Så noen ønsker å bare vasse, de ønsker å ikke bli helt våte, det er for kaldt, de vil ikke bli våte og kalde, og da går de bare litt, da vasser du. Personlig, verb nummer to, så personlig syntes, i går syntes jeg, at det var alt for kaldt i vannet. Og det kan du lære meg, da vi var på stranda, så badet jeg ikke. Det var alt for kaldt for meg. Så her kommer litt autentisk fraser, autentisk språk. Derfor badet jeg ikke. Verb nummer to. Derfor badet jeg ikke. Jeg valgte heller å tilbringe tid med barna. Hver gang vi har valg, jeg vil heller ha kaffe enn te. Og jeg valgte heller å være med barna enn å bade. Verbet å velge. Nå velger, men i går valgte, har valgt. Vi spilte fotball sammen og hadde det veldig gøy. Vi hadde det veldig gøy. En fin frase for å si at dere hadde det morsomt på stranden. Vi hadde også med oss en badeball, men en fugl stakk. Altså stakk et hull i den med nebbe. Det er det fugler har. Liksom. De har nebb. Og verbet å stikke. Nå stikker. I går stakk. Har stukket. Så i går stakk. Har stukket. Og det er det denne fuglen gjorde da. Min yngste sønn klarte som vanlig å skade seg. Så når noe er rutiner som vanlig, for det gjør han hver dag, han klarer å skade seg helt virkelig hver eneste dag. Så min yngste sønn og min eldste sønn, så du kan referere til barna dine på den måten der, min yngste og min eldste. Så han fikk et lite, men dypt sår. Så verbet å få, men nå får. I går fikk, har fått. Og så har vi sår, det er et sår. Samsvarsbøying. Et lite, men dypt sår på beinet. Adjektivet liten er litt spesiell. Det er en liten bil, ei lita jente, et lite sår, mange små. Og i bestemt så blir det den lille bilen,
Den lille jenta, det lille såret, men de små bøkene, for eksempel. Så den er uregelmessig og kommer i flere former, men er det ett lite sår. Han blødde av å blø, i går blødde, har blødd. Jeg tror han hadde det vondt, men lot som ingenting. Å late som betyr to pretend. Så han lot på stranda, preteritum, han lot som ingenting hadde skjedd. Han er i en alder hvor det er viktig å virke, altså to seem like, å virke, ikke sant? Tøff, sterk, tøff, modig, foran storebror og fetteren. Vi hadde også med oss engangsgrill, bare for å gi dere litt vokabulær. De grillene vi kjøper, vi bruker en gang og kaster engangsgrill. Familien min og jeg, husk at du må alltid ha med de andre personene før deg. Mannen min og jeg, barna mine og jeg, kollegaene mine og jeg. Så familien min og jeg elsker grillmat. Da vi skulle tenne på grillen, oppdaget vi at vi ikke hadde med oss lighter eller fyrstikk. Her kommer en ganske kompleks setning, hvor vi begynner med en adverbial leddsetning om den ene episoden. Da vi skulle tenne på grillen, komma, verb i preteritum, for det er fortid, oppdaget, altså to discover, vi, og så har vi en substantivisk leddsetning, at vi ikke hadde med oss lighter eller fyrstikker. Og tenne, to lit, ikke sant? Vi kan tenne en sigarett, eller vi kan tenne på grillen, vi tenner på peisen. Så da vi skulle tenne, og vi trenger de relasjonssetningene. Og det er mange som sliter med det, og de mangler det når de faktisk skal komme. Når de kommer tilbake på jobb og snakker om helgen sin, så klarer de ikke å ha, men da vi dro på kjøpesenteret, eller da vi var på restauranten, eller da jeg var på kafé. Vi mangler dem. De sier at jeg var på kafé, jeg bestilte kake, men da jeg var på kafé, bestilte jeg kake. Så hvis du begynner å få mer av de adverbiale leddsetningene i språket ditt, så blir den mer autentisk, og da får du til bedre pauseprat. Så, legg merke til også at vi har en hel spilleliste på leddsetninger, og at da får vi substantivisk leddsetning, ikke så at vi ikke hadde med oss. Den var litt vanskelig. Heldigvis, det er sånn der følelsesadverb som viser hvordan jeg forholder meg til det. Og her er det liksom thankfully or heldigvis, da er du glad, ikke sant? Så heldigvis, verb, fikk vi låne en lighter. Jeg hadde også glemt grilltang. Så grilltang er det vi trenger når vi skal snu på grillmat når vi har den på grillen. Og det er faktisk sant, vi hadde glemt grilltangen vår. Så vi ble nødt til. Verbet å bli nødt til å gjøre noe er et fantastisk frase for å si vi måtte. Så i stedet for å bare si vi måtte og vi måtte og vi måtte, så vi ble nødt til å dra fra kjøpesenteret klokken 5, for vi skulle på en fest. Eller jeg ble nødt til å lage masse mat på lørdag, fordi jeg hadde gjester. Så i stedet for å si nå, og bli nødt til. Og da får du sånn infinitiv etterpå. Så, men vi snakker om stranden, vi snakker om fortiden. Så vi ble nødt til å bruke en vanlig gaffel da vi snudde kjøttstykkene. Der har vi enda en sånn adverbial leddsetning om den ene episoden i fortiden da vi snudde kjøttstykkene. Det var ikke helt optimalt, altså det var ikke helt bra, det var ikke helt perfekt, det var ikke det beste. Altså med en vanlig gaffel, vanlig da adjektiv. Vanlig gaffel, men det gikk bra. Det ordnet seg. Etter at vi hadde spist, lå vi på pleddet vårt og slappet av. Legg merke til at hver gang du bruker etter at på denne måten her i fortiden din, så må du ha preteritum perfectum. Etter at vi hadde spist, ikke etter at vi spiste, men etter at vi hadde spist, så skjedde det noe annet. Da må vi alltid bruke en leddsetning med etter at, og så preteritum hadde, og perfektum, komma,
Neste verb i preteritum. Se her. Etter at vi hadde spist, lå vi på pleddet vårt og slappet av. Etter at vi hadde spist, fikk vi gjester. Da snakker du om fortiden din, hvor to ting skjedde rett etter hverandre. Da må den første komme i form av leddsetning, men preteritum, perfektum. Jeg skal lage et klipp på når alle de verbtidene også. Så da ser vi å ligge. Nå ligger, men i går lå. Ikke sant? Så da vi lå, en av de mest uregelmessige verb som vi trenger ofte. Så det trengte vi etter en lang og krevende, så både lang og krevende er adjektiv og står til uke, ei uke, en uke. Alt som du kan si ei, kan du også si en. Så du kan si ei uke, uka, en uke, uken. Ei sol, sola, en sol, solen. Ei jente, jenta, en jente, jenten. Det er lov. Så alt som er feminin, altså hunkjønn, kan du også bruke med en, og da i bestemt form. En på slutten. Så det trengte vi etter en lang og krevende uke med mange hverdagsplikter. Hverdagsplikter er et fantastisk fagord når vi snakker om livet vårt, for det er veldig mange ting vi må i løpet av hverdagen. Jeg må kjøre barna til trening, jeg må lage mat, jeg må vaske klær, jeg må. Og det er da mine hverdagsplikter, ting jeg må gjøre i hverdagen. Vi tilbrakte nesten hele dagen på stranden. I stedet for å si vi var, men vi spent, ikke sant? Og tilbringe, nå tilbringer, i går tilbrakte. Og det er et sånt viktig verb. Jeg elsker å tilbringe tid med barna mine. Det er mye bedre enn å si jeg er mye sammen med barna mine. Så vi tilbrakte nesten hele dagen på stranden. Det var en fin mulighet for oss å være utendørs. Altså ute, ikke inne. Utendørs. Ja. Dessverre er hverdagen ganske hektisk for oss. Derfor er det viktig å bruke kvalitetstid sammen når vi får mulighet. Et sånt fint begrep om tid som har noe kvalitet. Altså ikke bare tid, men at vi gjør noe hyggelig sammen. At vi kanskje knytter bånd og lager relasjoner. Alt i alt hadde vi en flott, avslappende og rolig dag. Så tre adjektiv. Flott, avslappende, rolig. Vi ladet opp batteriene våre til enda en hektisk uke med mange møter og avtaler. Så her fikk du mange verb i preteritum. Pugg på dem, lær dem, legg merke til det autentiske språket, ta noen av disse frasene, gjør om dette her til ditt, og plutselig så snakker du et mer autentisk språk. Ikke glem V2. Ha en strålende dag videre.